Sondre, du skal få æren å være avslutningsartisten i kveld. Og vi skal høre en låt som kanskje ikke er så kjent for alle. Det er låta Sentimentalist i Ylva sin drakt. Ja, den, ja. Ja, jeg kjenner den. Du kjenner den? og den handler om et brudd. Det er jo ikke unikt at en sang handler om brudd, så klart. Det er jo halvparten, kanskje. Men det har jo kommet folk til meg og sagt, den spilte vi, det var bryllupsvalsen vår når vi giftet oss. Og da er jo jeg glad at ikke de vet det jeg vet. Sant. Er du klar for å høre? Jeg er litt nervøs, ja. Men jeg er takknemlig for at jeg kan sitte og høre noen andre for en gang skyld synge de her låtene. Da skal Ylva få utdelt sin første oppgave, og når talentene er så dyktige som de er her, så er det lov for artistene å stille ganske høye krav. Jeg er Ylva, og jeg er 20 år. Musikk for meg er livet mitt, og jeg kunne aldri ha tenkt meg å gjort noe annet. Jeg drømmer om å kunne leve av musikk, så jeg håper jo at dette programmet kan liksom være med på å gi meg et større publikum. Jeg kunne aldri bedt om noe mer. Jeg skal gi deg en låt. Den er litt sånn ekstra spesiell for meg. Den er ekstra intens. Men jeg tror at du har det dramatiske og rytmiske overskuddet som skal til for å takle låten som heter Sentimentalist. For a self-professed love of romantics is that hard. Det er jo en sang som føles kanskje ekstra sår og personlig og hudløs på en måte. Ekstra sensitiv å dele for meg, men også å dele med en annen sanger. Melodien er tricky, så det gjelder å respektere melodien. Jeg er ikke så interessert i tolkninger som tar for mye friheter med melodien. Jeg er kanskje litt streng nå, og det kan jo også virke veldig sånn selvhøytidelig å snakke sånn om sin egen låt. Dette er jo en min skapning, og så klart det er som å bygge et hus, det er ikke nødvendigvis du som alltid skal bo i det, men du har jo ikke lyst til at folk skal liksom pisse på veggene. Oi, nå fikk jeg sånn, nå følte jeg fikk sånn press på meg. Det må gjøres ordentlig. Det at den låten her er ekstra spesiell for Sondre gjør jo at jeg har lyst til å gjøre det skikkelig bra. Melodien er kjempefin. Enig. Spesielt refrenget. Jeg synes det er helt nydelig. Liksom. Jeg elsker det. Ja. Hva tenker du om å gjøre en litt sånn ballade ut av den her, da? Jo, jeg tenker også ballade. Litt sånn stor låt. Ja. Funker det pianotema? Veldig fint. Jeg synes det er så gøy at jeg har fått den låten her. For at det er så mye som skjer i melodien. Og at det er liksom en sang jeg kan vise stemmen min på. You can ask me again, but you may never know. I'll be damned if I fight. I'll be damned if I don't. Jeg liker at jeg kan synge ganske mørkt. Ja, helt enig. Og det er jo en dyster sang, så det tror jeg funker veldig fint sammen. Jeg håper at Sondre kommer til å like den versjonen her. For jeg føler at han har litt høye forventninger. Og det setter jeg veldig pris på. Det får meg til å føle at han har troa på meg. Så jeg skal ikke skuffe han. Self-professed lover, romanticist at heart. I wish they'd listen, no time at all. Time the night, time to not arrive. But I'm no sentimentalist. Was a self-confessed tyro, so rational so far.
such a dumb way to get what you want. I loved you a lot, loved you a whole lot. But I'm no sentimentalist. Don't I know you, my love? Don't I know you, my love? You can ask me again, but you may never know. I'll be damned if I fight, I'll be damned if I don't. In the end, would it count? Don't you know me, my love? Don't you know? Falls down, you wasted less than no time at all. On a table for eight, you sat for a trio. You were no sentimentalist, saw the mark in dependency, irrational and harsh. Such a sad way to get what you want. Be the hurt and the consoler, but I'm no sentimentalist. Don't I know you, my love? Don't I know you, my love? You can ask me again, but you may never know. I'll be damned if I fight, I'll be damned if I don't. Hei, jeg håper ikke jeg skremte deg. Nei, du gjorde ikke det. Men jeg hadde lyst til å gjøre det ordentlig. Ja, og vet du hva? Jeg må si, jeg er jo så glad for at du faktisk har tatt deg noen friheter. Da. Nettopp for det er jo en god måte å teste unge talenter på. Man skal jo ikke ha full respekt for hverken komposisjonen eller artisten. Og det å kunne sitte her og lukke øynene og høre ordene og melodien som jeg kjenner igjen, men i en helt annen tilnærming, og ikke minst også med en helt annen, men minst like intens nerve. Og så gjør du noen ting som jeg ikke skjønner eller er enig med, men så er det også bare livet. Så jeg likte det, og jeg ikke likte også. Faktisk. Ja. Og det var egentlig den største opplevelsen, er de gangene det skjer noe som ikke var, ja, men det er ikke sånn han går, og så er det sånn, men han kan gå sånn. Altså, det var jævlig kult. Jeg har egentlig aldri opplevd det før. Jeg ble veldig rørt. Takk. Hvordan er det å få den reaksjonen fra Sondre? Jeg ble litt sånn stressa, men jeg synes det var så fint å bare se at du liksom lukket øynene og bare ville høre. Ja, jeg måtte bare slukke lysene litt. Ja. Kato, tror du hun har en fremtid i musikken? Jeg synes hun har vist at hun har en god fremtid der, og hun har en egen identitet som er hele det jeg holder på, og er en stor vokalist i mine ører. Jeg synes alt du gjør har super kvalitet. Takk. Sondre har all grunn til å være fornøyd. Den strenge, harde Sondre, det er ikke jeg. Jeg er livsfarlig. Da sier vi tusen takk til deg, Ylva.